Åh, hallo! Det ser ut til at du og dine venner, ja hele familien, har billetter til Nablarevyen. Hvis du er førstegangsgjenger, eller har lite eller ingen erfaring med å gå på Nablarevy, så er det på tide med et lite kurs i førerevyetikette. For det første, skal du med en vennegjeng, så inviterer du dem over på et lite fors. Så der har vi dem, ja. Da er herskapet på plass. Vi skal på premieren, som vanligvis har gallabekledning. Start samlingen med å åpne medbrakte enheter, alkohololje for de som ønsker det, mineralvann eller fleinsopp dersom du har godtestopp. Det kommer flere, ikke sant? Før vi gjør noe som helst, er det viktig at alle forsikrer seg om at de har billetten lett tilgjengelig. Enten skrevet ut eller på mobil. Deretter er det på tide å komme i skikkelig revystemning. Start med noen av godbitene fra tidligere revyr. Du, han som nettopp døde. Saks du begynn? Ja! Ingenting er som et kortspill eller to for å få stemningen skikkelig i gang. For my next trick, I will pull my grandpa's ashes out of my ass. Deretter er det på tide med drikkeleken, der dere drikker hver gang et forhåndsbestemt ord dukker opp. Og selvfølgelig, den beste måten å komme i revyhumør på er å spille ut et klassisk teaterstykke. For eksempel noe Shakespeare. Men ta det med ro, ikke noe vits her for å overdåde kostymer og rekvisitter. Ta det som faller naturlig. Hvem er det som dør i dette stykket? Alle, tror jeg. Så det burde sette deg i revystemning. Hvor lenge har vi på oss til revyen starter? Den starter for 3 kvarter siden. Balleljus! Noen må ringe en taxi, så rekker vi kanskje andre akt.